Friends, og velkommen til Overwatch Closed Beta. Jeg var så heldig at jeg ble invitert til denne Closed Betaen, og Overwatch, det er et spill av Blizzard Entertainment, og de har jo laget et spill som World of Warcraft, og Starcraft, og Diablo. Og de hadde lyst da, å prøve å gjøre et eller annet stilig med MOBA-sjangeren, selv om de allerede nå har laget det der. De har laget noe som heter Heroes of the Storm, som er et MOBA-basert spill, men de hadde også lyst til å lage et som var et førsteperson, og derfor har de laget da Overwatch. Og siden jeg da var så heldig å komme inn i den tidlige betaen her, så har jeg da lyst til å gi et sånn, jeg har lyst til å liksom lage en liksom first impression video av Overwatch, selv om jeg har spilt det litt grann nå, for jeg hadde ikke lyst til å liksom lage en video hvor jeg bare tester ut de nye klassene og ikke får noe til. Og han som står her da, det er Soldier 76, og han er liksom den mest defaulte klassen. Altså, hvis du har spilt noen andre FPS-spill, så er han helt klart den du vil kjenne deg mest i. Men da setter vi i gang og finner en match. Sånn, ok. Oi, vi starter i Japan allerede. Hanamura. Loading Hanamura, så ser vi. Åh, det her er fin grafikk, ass. Jeg elsker sånn grafikk som det her. Ok, her ser vi da alle klassene, og da ser vi at det er offense-klassene, de er her. Og så er defense-klassene her. Tank-klassen, denne her. Og healing-klassene her. Og så det er liksom en klasse til hvilken som helst rolle du har lyst til å spille, men hva som er stilig, og som liksom gjør at spillet skiller seg så mye ut, er fordi at folk liker å se på det her som at det er en rip-off av Team Fortress. Men nei, det er det ikke. Og det har jeg egentlig lyst til å vise med å spille som den første offense-klassen her, i hvert fall den første jeg spilte som, og det er da Tracer. Så da tar vi bare OK. Ok, da har vi 40 sekunder på å liksom gjøre klar dette defenset vårt, fordi vi er nødt til å stoppe fienden fra å ødelegge dette stilige tempelet. Åh, se på den grafikken. Dette er vakkert spill, altså. Og det her er da liksom skillen til den personen. Øverst så står det liksom difficultyen, og så står alle angrepene og liksom hva som er best med denne klassen her, da. Og Tracer sine abilities, det er at hun, hvis du ser under crosshairen min, altså i midten av skjermen, så ser du tre piler. Og det viser da hvor mye jeg kan teleportere som det her. Wow, så det. Og det er liksom det som gjør den klassen her unik, og det er den klassen som jeg synes akkurat nå for øyeblikket skiller seg mest mulig ut fra andre FPS-spill da, i alle fall når det kommer til den type klassen. Ok, Defend Objective A, og da skal jeg egentlig bare vise, oi shit, da har jeg allerede startet, da skal jeg vise dere hvordan du spiller Tracer. Når du ser her, nederst til venstre, da står det Eliminations, og så står det Final Blows, og Final Blows det er liksom hvis du er den som dreper motstanderen, men Eliminations det er hvis du er med for å ta ut den motstanderen. Så skal vi se, her er det en som trenger hjelp. Hva skal jeg hjelpe til? Og så er det veldig viktig å huske at jeg er veldig squishy. Oi, nå er det mye som skjer her. Der er Mercy. Nei! Jo, vent. Eliminate this Milan. Ok, jeg klarte det. Og da kan vi se her. Ja, Final Blows. Det var da sett at det var jeg som tok hun. Ja, jeg slo henne der. Og du sa at hun fikk 84 poeng av å drepe meg nå, og det er fordi at hun tok ut 84% av livet mitt. Så du får poeng av å drepe noen, men du får også poeng av liksom hvor mye du skader den personen. Så bare det å liksom være med i teamfight og sånn, gir deg poeng da. Altså det trengs ikke å bare være, det trengs ikke å bare handle om hvem som får flest kills. Han har døren hans. Der vet du. Oh shit! Åh, så du det! Nok en ability til, crap! Dette var dumt. Og ja, for det var det du så nå, at Tracer, hun kan spole tilbake i tiden. Jeg kan løpe sånn her, og så er jeg tilbake igjen. Og da fyller jeg altså opp det livet som jeg har mistet, hvis jeg liksom ikke hadde mistet noe liv. Når jeg kommer tilbake til det området hvor jeg ikke hadde, nei, det var vanskelig å forklare. Ok, nå ser du under at jeg har ulti-angrepet mitt, og ultien til henne her er at hun kaster ut en sånn, hun kaster ut en veldig sterk sticky grenade. Der, oh shit, og spoler tilbake, det er 100% liv igjen. Nei, kom tilbake, Itch. Hvor er du der? Der er du der. Skal prøve å stikke deg. Ah, men kanskje du... Nei, han døde ikke av granaten. Jeg farlig vet, et skudd. Nei, så tok han meg med en gang! Nei, du kommer ikke unna nå, vet du. Nei! Der vet du, fikk jeg deg, vet du. Og jeg var den eneste som drepte den også, så det var fint. Der har vi en liten health pick-up, så den tar vi opp, for det er ikke noe sånn heal regeneration i det spillet her. Med mindre du er en klasse som faktisk har det som en passiv. Og se på den grafikken da! Og der er The Sakura Blossom Tree. Åh, det her er fint spill. Spesielt altså nå fordi jeg, shit, der var det igjen. Spole tilbake igjen, får opp fullt liv, sånn. Jeg er nesten fullt liv i hvert fall. Den er der, tenker jeg. Nei, der er han. Hun fikk jeg støka! Boink! Yeah! Eliminated Lapis! Og healeren, hvor ble da du? Du er her. Der er hun der! Skal jeg ikke ha sånn veldig vanskeligheter med å ta ut hun her? Sier jeg.
Du var litt svær, ja. Bort med seg. Nå gikk det bra. Yeah, så kan jeg hoppe over den gapen også. Der har vi healeren igjen. Sorry, healer, men du møtte seg helt klart feil motstander. Er det noen som driver og skyter der oppe? Å, hun fikk også annet. Fem player killstreak, det er flott. Og det er altså det jeg sa i sted, at jeg har ikke drept fem stykker nå. Altså, jeg har... Jo, kanskje jeg har gjort det. Fordi eliminations og final blows, det tells som en killstreak. Så det kan være at du får liksom 15 killstreak uten å være den som dreper den personen. Men bare så lenge du hjelper til å drepe den personen. Der har vi healeren igjen. Jeg kommer litt nærmere til å ta det ut. Oh, crap! Ta tilbake! Men få en tilbordering. Bort med seg. Nei, det var noe skutt på. Ok, den cowboyen. Hvor er det der? Så du må liksom bare forvirre motstanderen, ass. Men han kan ta meg på ett skudd. Der, jeg fikk en. Han kan ta meg på ett skudd hvis han får headshot. Fordi, igjen, så hun er vel den mest squishy klassen i spillet nå, tror jeg. Jeg har lyst til å bruke ultien min til noe ganske kult også, så... Der, for eksempel. Vær så god! Oi! Han der var ikke! Ok, da... Nei, det var ikke så mye stress som jeg trodde. Der, ok. Jeg er jo på taket. Da klarer jeg ikke å komme opp dit, hvis jeg... Ok. Der er han! Ok! Der, ja! Knoke sandwich! Enda en sniper! Not on my watch! Åh, hun blir healet. Det blir vanskelig. Vanskelig å ta ut. Ta den her, støkker du deg! Åh, double kill! You were eliminated. Ja, men vet du hva? Det går helt fint. Nå skal vi se på dette stilige angrepet. Jeg hoppet inn, palmet den, og sprang. Men nei, det var akkurat... Nei, det var en annen Tracer. Der er det! Nei, slå deg! Der er det! Nice! Og så healer vi. Overtime. Ok, det er ikke ferdig nå. Nei, litt til. Nei, det var ikke. Victory! Flott. Det var veldig bra. Ah, se på oss. Flott, det er vi. Og se her, play of the game. Det er det klippet som viser hvem som var mest badass i den ene runden. Se, ja, det var det klippet. Det var det killet der, ja. Skyter her. Perlinder en granat. Vær så god. Og så stikker vi av. Ja, det var veldig bra. Det var veldig bra kill, altså. Og det er altså litt sånn stille, fordi her er disse... Jeg våte jo selvfølgelig på meg selv, fordi jeg fikk jo 12 solo kills og 17 eliminations. Og her kan da... Ah, se der da, da fikk jeg epic. Her kan da folk liksom våte på hvem som gjorde det best i enkelte oppgaver, da. Og her ser du liksom at jeg gjorde det best når det liksom kom til kills. Altså, hun gjorde det best i healing. Og det gjør ikke noe spesielt, men det er bare liksom kult at folk enda skjønner hvor stille du er. Og her står det da hvor god du var på laget da, så jeg fikk flest stimulations på laget, og flest final blows på laget. Ikke så høy weapon accuracy, men... Og da velger jeg min favorittklasse, Macri, eller i hvert fall min favorittgubbe da. Og det er fordi at han bruker revolver, og du kan si hvilket som helst spill, hvis jeg kan spille revolver, eller i hvert fall hvis jeg kan ha revolver i det spillet, så bruker jeg revolver, fordi revolver er jo enkelt det kuleste våpenet. In existence, egentlig. Venstreklikk, da bare skyter du vanlig, og høyreklikk, så... Hvis jeg bare lader først, høyreklikk, så skyter du alt sammen. Men da er du ikke like accuracy da, som det du gjør hvis du bare skyter igjen. Og så kan jeg da rulle, og så kan jeg kaste en sånn flashbang. Men meningen med den klassen er at han skal få headshots. Det er derfor han er farlig, fordi headshot-skaden hans er veldig, veldig stor. Og det er akkurat sånn jeg liker. Der har vi en. Å, faen, så er det også en snapper der oppe. Men jeg kan ta ut hvis jeg treffer hodet hans. Nei! Nei, oi, oi, inn i... Nei, jeg er bommet! Jeg traff ikke døra! Ok, ikke heldig med det gamet her heller, men jeg var ikke det på starten av det forrige. Så kanskje det snur seg. Der har vi en Tracer. Men hun er vanskelig å få tak i, ass! Ok. Ta den! Flashbang! Nei, ett skudd i huet, så er det død, vet du. Det er det. Men jeg fucker til... Nei, ikke vær så slippery! Ok, hun er der. Der, vet du! Det var headshoten sin, det! Der, vent, han ser ikke hit, ok. Fordi han jeg slåss mot nå, svakheten hans er at han... Ja, der da! Han kan... Han skader veldig... Han mister veldig fort liv hvis han blir angrepet bakfra. Der, headshotet jeg, hun også. Ja, flott kill. Ho-do-do-do-do-do, yeah!
Og nå har jeg ultien hans, og det er den kuleste ultien i spillet. Oi, vent, jeg må bare overleve det her. Nei, det er ikke det. Der, men der er der. Åh, oh, yeah! 5-player killstreak, den var fin. Oi, shit, nå blir han healet opp. Granat. Der ja, der så du flashbang. Flashbang super combo. Jeg vet ikke, det var bare flashbanga da, så gikk jeg nærmere han og skjøyte den. Ok, vi prøver ulti. Trenger flere kill. Boink! Jeg fikk bare en kill, men hva den ultien gjør er at, ok, da fikk jeg en til. Men ultien hans er veldig kul, fordi hvis du har spilt Red Dead Redemption, så er Deadeye i det spillet nøyaktig den samme mekanismen som det der i det her. Fordi det er at tiden står, eller i hvert fall tiden går stille. Og da kan jeg pinpointe på den motstanderen hvor jeg skal skyte han. I hvert fall det er i Red Dead Redemption. Men i det spillet her, så er det at han lader inn for å få et critical hit. Og hvis han har ladet lenge nok da så du at det var en rød hodeskall der. Og det vil si at hvis jeg slipper, eller i hvert fall skyter da. Oi, der fikk jeg kill til. Hvis jeg skyter da, så får jeg da en instakill. Og den kan du liksom, du kan basically ta ut hele laget da. Hvis du er heldig nok til å bruke den effekten til riktig tid. I got unfinished business. Ok, da skal vi, oi, der var en hero som fløy forbi. Ok, nå skal jeg finne et veldig flott område som jeg kan bruke ulten. Det hadde vært bra. Oi, shit! Tatt han? Ja, han fikk et tatt. Du så han som fløy nå. Ulten hennes er at hun... Der, ok. Åhåhå! 3-player multikill! Den var nice! Jeg har faktisk ikke fått 3 stykker med den før. Det var kult. Og så fikk det... Og så fikk den mens jeg filmet. Det var kult, det skal på kjøleskapet, vet du. Så når jeg spiller den her, så liker jeg å tenke at jeg er John Marston fra Red Dead Redemption. Ute på et oppdrag, jeg er man with a mission. Nå ser du at vi kan se det gjennom veggen, og det er ultin til hun der sniperdama. Så en på laget vårt nå er hun sniperen, og hun har da fått ultin sin. Sånn. Får jeg... Nei, den turreten ser meg. Men hvis jeg får tatt ut turreten, så har det også vært en kill. Så vi ser. Nei, den turreten, ass. Den... Ja, han... Åh, han... Ok, men da fikk jeg han som... Da fikk jeg han som hadde turten. Åh, det er kanskje for sent, kanskje for sent. Nei, det var akkurat for sent! Jeg hadde 4 stykker der inne! Ok, jeg... Oi, jeg ble skutt av en lant. Eller jeg holdt på å bli skutt av en lant. Jeg hørte en sånn... Der er han der. Jeg får ikke noe godt sikte på han, vet du. Hvis... Han fikk jeg. Oi, nei, nei. Ok, så med mindre jeg treffer hun i hodet, så er jeg død. Nei, jeg traffet ikke i hodet. Nei, nå er det 30 sekunder igjen, eller i hvert fall litt over 30 sekunder igjen til vi taper. Jeg har en Deadeye klar. Jeg har lyst til å liksom hoppe inn og bare ta ut alle som står inne på rommet der. Men, ok, der er en kar. Har jeg tatt han? Ja, han fikk jeg tatt. Og, ok, halv minutt igjen. Ok, vi prøver. It's time, baby! Fikk jeg? Nei, ok, jeg fikk en. Men kanskje det går. Hvis jeg fikk ut en viktig person, så går det helt klart. Nei, det her går ikke. Jeg tror det går i overtime, siden vi allerede er innenfor området, men... Nei, han visste at jeg var der. Det betyr at de kanskje har den sniper-ulti. Nei, dæven også. Nei, da var det over. Defeated. Men da skal vi se, fordi selv om vi er på det tapende laget, så kan jeg fortsatt få den der best klipp. Altså, alle kan få det beste klippet. Og det får jeg altså, vet! Yeah, player of the game, Drake! Eller player of the game. Det er vel en Deadeye, tenker jeg. Ja, fordi den var bra, ass. Og det var da Niklas skjønte everyone else fucked up. Pew pew pew! Det var fin, altså. Oh yes, men gjorde jeg noe stilig her da? Nei, ok, skal vi se. MVP, 60% of the match on fire. 30% kill participation, best kills. Oi, healeren fikk 18 i killstreak. Det er ikke dårlig. Og så er det at han, tanken, fikk veldig mye damage taken. Ja, jeg får kommende hun da, fordi 18 i killstreak med en healer, det ser man ikke ofte. Ja, da ser jeg det at, oi, nå fikk jeg faktisk, jeg gjorde det best på laget når det kom til eliminations, final blows og objective score, så det er ikke dårlig. Jeg fikk verre weapon accuracy enn det jeg fikk i stad da, noe som er litt morsomt, fordi forrige gang så bare var det, da var det liksom bare pray and spray. Ok, da er jeg i en treningsmatch med Soldier 76, er det det han heter, ja. Og da har jeg da lyst til å vise dere hva ultien hans gjør, fordi den er ganske stilig. Det er en aimbot ulti, sånn egentlig. Så hvis vi bare finner en fine da, så skal jeg vise dere. Da finner vi en... Der, ok, se, da bruker jeg den. Da får jeg et megastort sikte, og bare så lenge en kar er innenfor det siktet, så treffer jeg han, da. Da ser du liksom at uansett hvor han står hen, hvis han er innenfor det siktet, så kan jeg treffe han. Og dette her er da bare en av de stilige og ganske unike ultene som er i det spillet her.
Men da sier jeg egentlig tusen takk for at du så på. Og jeg håper du likte å se på meg spille Blizzard's Overwatch. Og si helt klart ifra hvis du har lyst til å se mer av det spillet her, fordi det er akkurat noe som jeg ser, så er det i beta, så det er ikke så veldig mange som får spilt det. Ja, da sier jeg egentlig bare tusen takk for at du så på. Håper du likte videoen, og så snakkes vi igjen senere. Ha det bra!